Hei, hei. Ja, som du sikkert skjønner, så holder vi på med å lage en promo igjen for radioresepsjonen. Hei. Hei, hei. Hei, hei. Ja, og hva gutta har funnet på nå? Ja, det et spørsmål til meg? Ja. Ja. Jeg kan ikke røpe alt heller, men jeg kan si så mye som at vi kommer til å ha på oss Kripos-aktige drakter, og være i et Dexter-aktig rom, og ha på oss beskyttelsesbriller under hele innspillingen. Har du noe... At jeg vel en slags pasientaktig rolle jeg har fått denne gangen. Ja, ikke overraskende sin. Vi ses og høres, eller fortidsvis høres, den 20. august. Mandag 20. august. 11 til 13. P13.